Se lo vamos a decir, ¿no? Och så tar du svingen nu. Inte så högt. Hvis du ska in till landning. Där är det perfekt. Sving. Gå längre tillbaka. Så seiler den bare inn. Der, der, der. Juhu! Nei, ja, så begynner du nå. Slå opp. Glider du inn. Høyderord, høyderord. Masse høyderord. Der, ja. Nydelig! Fy ganger ok! Så fort jeg er rundt da. Du får et mest mulig landing. Stopp, kass! La du meg gli! Hei, du rår! Ja! Fin safe! Tråkle litt ned. Og helt av. Ned, ned, ned. Hold den på høyderoret. Flere, flere. Der ja. Ja, den tar den. Og kutt. Rolige bevegelser på rorene. Høyderor. Ah, nydelig! Fink, stopp. Rolig bevegelse. Høyderord, høyderord, høyderord.
La den synke litt. Hei, du ror. Stille. Oh, den var nice. Hei, du ror. Ah, no. Kjempegreier! Thank you.